Fart den vanligste dødsårsaken hos unge. Gutter utgjør 2/3 av de drepte. Noe av forklaringen ligger I hjernen. Forskningen viste at gutter som kjører fort umodne. Men med en målgruppe som var psykologisk programmert til ikke å lytte til våre budskap, ble løsningen å nå råkjørerne gjennom jenter. Jenter tagget uoppfordret 10 000 av gutter til filmene, og guttene raste tilbake. I stedet for en pekefinger fra staten ble det en diskusjon mellom gutter og jenter. Var det kult, eller?